En av yngre sangkvinnene i Føyrun er Bara Silvanstøtte. Hun har givet tonelag ut og haft nekva framførsle. Og i år skal hun spille sommerfestivalen. Bara, hvordan er det å få chansen å spille sommerfestivalen? Det er ordentlig spennende, og nå spiller vi det som fjør, og det var en mega gøy oppleving, så jeg gleder faktisk ordentlig at jeg kan spille etter i år. Du bruker ekne opplevinger i tøyne og sangen. Hva gjør du det? Ja, det er sånn at sommersanger og kanskje mer inspirerer av opplevingen og ikke øren, men altså, jeg halte til at når man skriver om akkurat som man selv vil oppleve, så kan det være inn og røre folk mer enn hvis man bare skriver om et eller annet. Og det er serier og sanger som heter Skukker, som er faktisk om en periode og i munnen løyve. Og han er også reellig at jeg må gjøre for meg å slippe å spille eller framføre. Hva er et eller annet vi tog inn og tog løyve fremover? Jeg halte at jeg får bare at gjøre det så nek som jeg kan, og så nek som jeg tog til, og energi og orske, og også peninger lia. Så jeg får bare fortsette som jeg halte jeg har gjort. Hva får du spille for feltet som har svalt nå? Jeg har fått spille nok som jeg har svaret mer vittlar sanger kan man säga, mer som det vi på att det sanger. Och jag får ha alla bulten som är vi, och vi tar oss akkurat vi är i Ursland i att ha ner. Så vi är också väl sammanköa i faktiskt och känna väl på en annan. Så det är en sån konsert här, man kan säga att när vi vill få att färra paddeln att bära här och ordla skrik. Bara tack för det och gå ett nu. Själv tack.